Leksjon 1. Spise ute. Jeg besøkte en ny restaurant nylig, og jeg har noen flere spørsmål om menyen deres hvis du ikke har noe imot det. Det høres flott ut. Jeg elsker å utforske nye spisesteder, så jeg er nysgjerrig på å høre om det. Vel, jeg prøvde deres smakfulle kylling tikka masala, og jeg ble imponert over dybden av smaken. Det høres deilig ut. Jeg har alltid ønsket å prøve en virkelig autentisk versjon av den retten. Det burde du definitivt. Krydderet var perfekt balansert, og kyllingen var så mør. Jeg kan bare forestille meg hvor tilfredsstillende det må ha vært. Har du prøvd noen forretter? Ja, vi hadde noen samosaer også, og de var sprø og fylt med krydrede poteter. Høres fantastisk ut. Jeg elsker en god samosa som forrett, de virkelig setter tonen for måltidet. Nøyaktig. Jeg synes et godt måltid starter med gode forretter. Vi burde dra dit sammen en gang. Leksjon 2. Tradisjonell mat. Det er imponerende. Hvis du prøver tradisjonell mat, bør du definitivt besøke Roma. Jeg har hørt at maten der er utrolig, spesielt pastaen og pizzaen. Ja, du finner noen av de beste rettene som er laget med ferske, lokale råvarer. Jeg gleder meg til å smake på autentisk italiensk mat akkurat der den oppsto. Nøyaktig. Hver region har sine spesialiteter, så det er så mye å utforske. Det høres ut som et kulinarisk eventyr. Hva vil du anbefale å prøve først? Jeg tror å starte med en klassisk romersk rett som cacio e pepe ville være et godt valg. Det høres deilig ut. Jeg skal sørge for å legge det til på listen min som må prøves. Definitivt. La oss planlegge en tur sammen for å oppleve alle de fantastiske smakene. Leksjon 3. Læring gjennom dokumentarer. Du kan lære mye av å se en dokumentar. Jeg ser dokumentarer med ham noen ganger. Det er en fantastisk måte å få kunnskap på. Hvilke emner utforsker dere vanligvis sammen? Vi har sett på en rekke emner, fra natur til historie. Det er alltid opplysende. Absolutt. Dokumentarer kan tilby så ulike perspektiver og innsikter. Ja, og de utløser ofte gode samtaler etterpå om det vi har lært. Jeg elsker det. Det er en fantastisk måte å engasjere seg i materialet og utdype forståelsen. Nøyaktig. Hva er den siste dokumentaren du fant spesielt interessant? Jeg så en om havet og dets økosystemer. Det var både vakkert og skremmende. Det høres fengslende ut. Det er viktig å være bevisst på miljøspørsmål. Leksjon 4. Forberedelse til vinteren. Du har rett. Jeg bør fokusere på mine styrker og være selvsikker når vinteren nærmer seg. Absolutt. Å omfavne dine styrker kan hjelpe deg med å takle utfordringer mer effektivt. Ja, og når det kalde været kommer, trenger jeg den selvtilliten for å holde meg aktiv og engasjert. Nøyaktig. Det er lett å føle seg treg om vinteren, men å fokusere på det du gjør bra kan motivere deg. Jeg er enig. Å sette noen personlige mål for sesongen kan bidra til å holde motet oppe. Det er en god idé.
Kanskje du kan planlegge noen morsomme utendørsaktiviteter for å nyte vinteren? Ja, og jeg kan også jobbe med innendørs hobbyer som jeg brenner for. Definitivt. Å balansere både innendørs og utendørs aktiviteter kan gjøre sesongen hyggelig. Jeg føler meg mer motivert allerede. La oss lage en plan for å omfavne vinteren sammen. Leksjon 5. Smarte drikkevalg. Det er en smart tilnærming. Hva med drikkevarer? Er du oppmerksom på hva du drikker? Ja, jeg prøver å ta hensyn til drikkevalgene mine, spesielt når det kommer til hydrering. Nøyaktig. Å holde seg hydrert er avgjørende for å opprettholde energi og fokus gjennom dagen. Absolutt. Jeg foretrekker vann, men jeg liker også urtete for deres helsemessige fordeler. Det er en god idé. Urtete kan virke beroligende og gi ulike næringsstoffer. Ja, og jeg tror også det er viktig å være oppmerksom på sukkerinntaket. Definitivt. Å begrense sukkerholdige drikker kan gjøre en stor forskjell i den generelle helsen. Jeg er enig. La oss utforske noen sunne drikkealternativer sammen under vår neste tur. Det høres perfekt ut. Jeg gleder meg til å oppdage nye favoritter sammen med deg. Leksjon 6. Produktive morgener. Jeg våknet klokken 6:30 i dag. Jeg prøver alltid å starte dagen tidlig. Det er imponerende. Å våkne tidlig kan virkelig sette en positiv tone for dagen som kommer. Ja, det gir meg ekstra tid til å planlegge dagen min og nyte en rolig morgenrutine. Absolutt. Jeg opplever at å ha de stille øyeblikkene hjelper meg til å føle meg mer sentrert. Nøyaktig. Jeg tar meg vanligvis litt tid til å meditere og drikke kaffen min før jeg dykker ned i oppgaver. Det høres deilig ut. Jeg burde prøve å innlemme en slik morgenrutine. Jeg anbefaler det på det sterkeste. Det kan utgjøre en stor forskjell i hvordan du tilnærmer deg dagen. Jeg er inspirert. Jeg skal stille alarmen litt tidligere i morgen for å se hvordan det føles. Flott idé. Jeg gleder meg til å høre hvordan det går for deg. Leksjon 7. Sikkerhet til sjøs. I fremtidige tilfeller ble skip beordret til å frakte en tilstrekkelig forsyning av livbåter for sikkerhet. Det er en avgjørende forskrift. Å sikre sikkerhet til sjøs er av største betydning. Nøyaktig. Å ha nok livbåter kan bety forskjellen mellom liv og død i nødstilfeller. Absolutt. Det er viktig å være forberedt på enhver situasjon som kan oppstå. Ja, og det er interessant å se hvordan sikkerhetsstandarder har utviklet seg over tid. Jeg er enig. Å lære av tidligere hendelser fører til bedre praksis og regelverk. Ja, og jeg tror det er viktig for alle som er involvert i maritime aktiviteter å prioritere sikkerhet. Definitivt. Bevissthet og beredskap kan i stor grad øke sikkerheten til sjøs. Jeg er glad vi diskuterer dette. Det er avgjørende for sikkerheten til alle passasjerer og mannskap. Leksjon 8. Skoleanlegg. Gymsalen er der elevene har kroppsøvingstimer, og det arrangeres også dans der. Det er interessant. Det skal være et sentralt knutepunkt for studentaktiviteter og arrangementer.
Ja, det er der elevene kan bygge teamarbeidsferdigheter og holde seg aktive. Absolutt. Kroppsøving spiller en så viktig rolle i en godt avrundet utdanning. Nøyaktig. I tillegg skaper det å ha dans i gymsalen en morsom atmosfære for sosialt samvær. Ja, og det er en fin måte for studenter å knytte bånd utenfor akademikere. Jeg tror det er viktig for skolene å gi muligheter for fysisk og sosialt engasjement. Definitivt. Det bidrar til å skape en følelse av fellesskap blant studentene. Jeg er glad skolen vår legger vekt på disse aktivitetene som en del av den totale opplevelsen. Leksjon 9. Måltidsplanlegging. Høres deilig ut. Hva med en siderett til måltidet vårt? Hva med stekte grønnsaker? De er enkle å tilberede og utfyller mange hovedretter. Det er en god idé. Stekt grønnsaker kan gi så mye smak og farge til tallerkenen. Nøyaktig. I tillegg er de sunne og fulle av næringsstoffer. Ja, og de kan tilpasses med forskjellige krydder for å passe vår smak. Absolutt. Jeg tror å legge til noen urter og krydder vil forbedre deres naturlige smaker. La oss sørge for å inkludere en rekke grønnsaker for en fargerik og næringsrik rett. Flott plan. Vi må hente ferske råvarer når vi handler. Jeg er spent på å se hvordan måltidet vårt passer sammen. Leksjon 10. Uventede samtaler. Jeg hadde en interessant samtale med en fremmed her om dagen. Er det ikke utrolig hvor uforutsigbart livet kan være? Ja, det er det virkelig. Noen ganger møter du de mest fascinerende menneskene på de mest uventede stedene. Nøyaktig. Den samtalen åpnet øynene mine for nye perspektiver jeg ikke hadde vurdert før. Jeg elsker det. Å engasjere seg med ulike synspunkter kan berike vår forståelse av verden. Absolutt. Det er en påminnelse om at alle har sin egen historie og erfaringer å dele. Ja, og å være åpen for disse møtene kan føre til meningsfulle forbindelser. Jeg er enig. Jeg tror vi bør gjøre en innsats for å oppsøke flere av disse interaksjonene. Definitivt. Det kan føre til fantastiske samtaler og nye vennskap. Jeg er spent på mulighetene. La oss begynne å være mer eventyrlystne i våre sosiale interaksjoner. Leksjon 11. Huladansere. Jeg har nylig sett noen huladansere som underholder turister, og det var en så fengslende opplevelse. Det høres fantastisk ut. Jeg har alltid beundret dyktigheten og innen til huladansere. Ja, de bruker vakre skjørt laget av lange blader, noe som øker den visuelle appellen til forestillingene deres. Absolutt. De levende fargene og bevegelsene skaper en så fascinerende atmosfære. Jeg ble imponert over hvordan de forteller historier gjennom dansen deres. Det er virkelig en kunstform. Ja, og det er fascinerende å tenke på den kulturelle betydningen bak hver bevegelse. Nøyaktig. Det er ikke bare underholdning, det er en måte å bevare tradisjon og dele historie. Jeg elsker det. Å oppleve slike forestillinger kan utdype vår forståelse av ulike kulturer.
Sikkert. Jeg tror vi bør se etter flere slike arrangementer og nyte og lære av. Leksjon 12. Gresskartradisjoner. Det er veldig uvanlig i hvert hus å ha en veldig stor rund oransje grønnsak kalt gresskar om høsten. Ja, det er fascinerende hvordan gresskar blir en stift for høstfeiringen. Absolutt. De er ikke bare til pynt, de brukes også i så mange deilige oppskrifter. Jeg vet. Gresskarpei er en klassiker, men jeg elsker å prøve forskjellige retter, som gresskarsuppe. Ja, og prosessen med å skjære ut gresskar til halloween er en så morsom tradisjon. Nøyaktig. Det er en kreativ måte å komme inn i feststemningen på, og den bringer familier sammen. Jeg er enig. Dessuten kan de brukes på så mange måter, fra mat til kunst. Ja, og det er flott å se hvordan de inspirerer til så mange sesongbaserte aktiviteter. Jeg synes vi bør planlegge en gresskarutskjæringskveld. Det ville være en fantastisk måte å feire sesongen på. Leksjon 13. Ferske produkter. Det er gulrøtter, salat, kål, agurker og bønner å sette ut denne uken på markedet. Det høres ut som et flott utvalg. Ferske råvarer gir alltid så mye smak til måltider. Absolutt. Jeg elsker hvor levende og skarpt alt ser ut når det er nyhøstet. Ja, og det er en fantastisk måte å oppmuntre til sunne matvaner. Nøyaktig. Dessuten gjør det enda morsommere å vite hvor maten vår kommer fra. Jeg er enig. Shopping på lokale markeder kan også støtte våre lokale bønder. Ja, og det er en flott mulighet til å lære mer om sesongens råvarer. Jeg elsker det. La oss planlegge en tur til markedet for å hente noen ferske ingredienser denne helgen. Høres ut som en plan. Jeg gleder meg til å se hvilke deilige måltider vi kan lage sammen. Leksjon 14. Oppgraderingsplaner. Det er et fint tilbud. Vi vil definitivt vurdere å oppgradere når muligheten byr seg. Absolutt. Oppgradering kan forbedre opplevelsen vår betydelig, spesielt hvis den kommer med ekstra fordeler. Ja, og det er alltid hyggelig å nyte litt luksus når du reiser eller deltar på arrangementer. Jeg er enig. Det kan utgjøre en stor forskjell i komfort og generell nytelse. Nøyaktig. I tillegg, hvis oppgraderingen ikke er for dyr, er det ofte verdt det for de ekstra fordelene. Ja, og det er spennende å tenke på hvilke forbedringer vi kan oppnå. Jeg tror vi bør holde øye med eventuelle avtaler som kan tillate oss å oppgradere. Definitivt. Det er alltid godt å være forberedt på slike muligheter. Jeg gleder meg til å se hvilke alternativer vi har. Det kan være en stor forbedring. Leksjon 15. Australias størrelse. Land i verden er mangfoldige, og til tross for sin enorme størrelse, har ikke Australia så mange mennesker som du kanskje forventer. Det er sant. Det er overraskende hvor mye land er sammenlignet med befolkningstettheten. Ja, og mye av landet er ubebodd, noe som skaper et så unikt landskap. Absolutt. Det er interessant å tenke på hvordan det påvirker kulturen og livsstilen der. Nøyaktig.
Utvidelsen gir mulighet for noen utrolige naturlige underverker og dyreliv. Ja, og det er fascinerende hvordan folk tilpasser seg å bo i en så stor, åpen plass. Jeg er enig. Det fremhever også viktigheten av å opprettholde disse naturlige miljøene. Definitivt. Jeg tror å reise til Australia vil gi et så annerledes perspektiv på livet. Jeg kan ikke vente med å utforske den dag. Den er på reisebøttelisten min. Leksjon 16. Bemerkelsesverdig talent. Hun spilte og stoppet showet med sitt bemerkelsesverdige talent. Hun spilte i mange forskjellige BBC-produksjoner. Det høres utrolig ut. Det må ha vært fantastisk å se henne opptre live. Absolutt. Hennes evne til å fengsle publikum var virkelig noe spesielt. Ja, og det er inspirerende å se noen utmerke seg i håndverket sitt på den måten. Jeg er enig. Å se talentfulle utøvere kan tenne en lidenskap for kunst hos andre. Definitivt. Det får deg til å sette pris på det harde arbeidet og dedikasjonen bak kulissene. Ja, og det er fascinerende å lære om historiene bak produksjonene hun var involvert i. Jeg vil gjerne se mer av arbeidet hennes. Det er alltid spennende å oppdage nye talenter. Sikkert. La oss slå opp forestillingene hennes og planlegge en visningskveld. Leksjon 17. Hold deg energisk. Jeg har fokusert på kondisjonstrening og styrketrening i det siste, og det holder meg virkelig energisk gjennom dagen. Det høres effektivt ut. Jeg har hørt at å kombinere begge kan føre til god generell kondisjon. Absolutt. Cardio øker utholdenheten, mens styrketrening bygger muskler og skaper en balansert rutine. Ja, og det er en fin måte å forbedre både fysisk og mental helse. Nøyaktig. Jeg føler meg mer våken og klar til å takle dagen etter en god treningsøkt. Jeg er enig. Det er utrolig hvordan trening kan heve humøret og energinivået ditt. Jeg tror det er viktig å finne aktiviteter du liker, så det føles ikke som et ork. Definitivt. Jeg vil gjerne prøve noen nye treningsøkter sammen for å holde den frisk og morsom. Det høres ut som en god idé. La oss planlegge noen økter for å motivere hverandre. Leksjon 18. Hold deg motivert. Da Didrikson ble tilbudt gjeninnsetting av amatørstatus, nektet hun, og utfordret hun mente var urettferdigheten i systemet. Det er virkelig inspirerende. Det krever mye mot å stå opp for troen din på den måten. Absolutt. Det viser hennes engasjement for å opprettholde integriteten i sporten hennes. Ja, og det fremhever utfordringene idrettsutøvere møter når de navigerer i regler og forskrifter. Nøyaktig. Det er viktig for idrettsutøvere å gå inn for seg selv og det de tror på. Jeg er enig. Historien hennes kan motivere andre til å stå fast i sine prinsipper, uansett presset. Ja, og det understreker behovet for rettferdighet og rettferdighet i idretten. Definitivt. Jeg synes vi bør utforske flere historier om idrettsutøvere som har laget lignende stans. Flott idé. Å lære om reisene deres kan være både inspirerende og lærerikt. Leksjon 19. Sterk karakter.
Hun er veldig sterk. Jennifer er gift, og mannen hennes er skolelærer. Det er fantastisk. Det er hyggelig å se sterke individer som støtter hverandre i karrieren. Absolutt. Partnerskapet deres må være fylt med gjensidig respekt og forståelse. Ja, og det å ha en støttende ektefelle kan virkelig hjelpe med å forfølge personlige mål. Nøyaktig. Det er inspirerende å se hvordan de balanserer deres profesjonelle og personlige liv. Jeg er enig. Sterke relasjoner fører ofte til større prestasjoner for begge partnere. Ja, og det er flott å høre om par som oppmuntrer hverandres lidenskaper. Jeg synes vi bør feire de historiene mer, de kan motivere andre. Jeg er helt enig. La oss finne flere eksempler på sterke partnerskap og dele. Leksjon 20. Møteforberedelse. Jeg har alt nødvendig materiale til møtet. Ja, jeg har alle relevante dokumenter klare til bruk. Det er fantastisk. Å være godt forberedt kan virkelig gjøre en forskjell i hvordan møtet går. Absolutt. Å ha alt organisert bidrar til å sikre at vi dekker alle viktige punkter. Ja, og det kan øke selvtilliten vår når vi presenterer ideene våre. Nøyaktig. Jeg tror det vil være nyttig å gjennomgå dokumentene en siste gang før vi starter. Flott idé. Det vil hjelpe oss til å føle oss tryggere og klare til å svare på eventuelle spørsmål. Ja, og det er også viktig å sørge for at vi har visuelle hjelpemidler eller presentasjoner. Jeg er enig. Disse verktøyene kan forbedre kommunikasjonen vår betydelig under møtet. Jeg er glad vi er på samme side. Jeg tror vi vil gjøre et sterkt inntrykk. Leksjon 21. Gamle ruiner. Jeg synes gamle ruiner er fascinerende, så Hellas vil være min preferanse for et reisemål. Det høres utrolig ut. Historien og arkitekturen til Hellas er virkelig bemerkelsesverdig. Absolutt. Å utforske steder som Akropolis i Aten ville vært en drøm som gikk i oppfyllelse. Ja, å oppleve den rike mytologien bak disse ruinene gir så mye dybde til besøket. Nøyaktig. Det er utrolig å tenke på historiene som disse eldgamle strukturene kunne fortelle. Jeg er enig. I tillegg må det vakre landskapet rundt ruinene være fantastisk. Ja, kontrasten mellom gammel stein mot den blå himmelen og havet er fantastisk. Jeg kan bare forestille meg bildene vi kunne tatt. Det ville vært et fotografparadis. Definitivt. La oss planlegge en tur til Hellas og fordype oss i historien og skjønnheten. Leksjon 22. Utsikt med båttur. Du kan også nyte en båttur på Vltava-elven for panoramautsikt over byen. Det høres fantastisk ut. Å se byen fra vannet må gi et unikt perspektiv. Absolutt. Arkitekturen langs elven er fantastisk, spesielt de historiske bygningene. Ja, og jeg elsker hvordan refleksjonene på vannet kan skape så vakre bilder. Nøyaktig. Det er som et bevegelig maleri mens du glir langs elven. Jeg kan forestille meg hvor avslappende det ville være, spesielt med de milde lydene fra vannet.
Ja, og det er en fin måte å ta en pause fra å gå rundt i byen. Jeg er enig. I tillegg ville det være en utmerket mulighet til å ta noen utrolige bilder. La oss sørge for å inkludere en båttur i reiseruten vår når vi besøker. Leksjon 23, værsjekk. Du sjekker værmeldingen. Ja da, jeg skal sjekke om vi trenger å pakke noe spesielt. Det høres bra ut. Det er alltid lurt å være forberedt på værforandringer. Absolutt. Jeg ville hate å bli tatt uten paraply hvis det plutselig regner. Ja, og pakkelag kan hjelpe oss å holde oss komfortable uavhengig av temperaturen. Nøyaktig. Litt planlegging kan gjøre en stor forskjell i reiseopplevelsen vår. Jeg er enig. La oss også tenke på aktiviteter vi kan gjøre som kan bli påvirket av været. Ja, hvis det er sol, vil vi kanskje planlegge flere utendørs utflukter. Og hvis det regner, kan vi se etter innendørsattraksjoner og nyte i stedet. Jeg tror vi er på rett vei. La oss følge med på prognosen frem mot turen. Leksjon 24, spise på et budsjett. Skjønner det. Hva med mat? Noen forslag til å spise på et budsjett mens du reiser? Ja, jeg tror å prøve lokal gatemat kan være en fantastisk måte å spare penger og oppleve autentisk mat. Nøyaktig. Gateselgere har ofte deilige alternativer som er mye billigere enn restaurantmåltider. Ja, og du kan finne unike smaker som du kanskje ikke får på et sittested. Jeg er enig. I tillegg er det en fin måte å fordype deg i den lokale kulturen. Absolutt. Et annet tips er å se etter markeder hvor du kan kjøpe ferske råvarer og snacks. Det er en smart idé. Å pakke en piknik kan også være en morsom og økonomisk måte å nyte måltider på. Ja, det lar oss spise når og hvor vi vil mens vi utforsker. Jeg tror vi bør undersøke lokale anbefalinger for budsjettvennlige alternativer på forhånd. Leksjon 25, fysisk aktivitet. Ganske nyttig for innledende surfing, men sant, vi bør være sikre på å planlegge fysiske aktiviteter også. Ja, å inkludere trening i rutinene våre vil holde oss energiske under turen. Nøyaktig. Det er lett å overse fysisk aktivitet når du er opptatt med å utforske. Absolutt. Planlegging av noen turer eller fotturer kan bidra til å balansere sightseeingen vår. Ja, og det lar oss ta inn severdighetene mens vi holder oss aktive. Jeg elsker den ideen. I tillegg kan det være en fin måte å oppdage skjulte perler utenfor allfarvei. Definitivt. La oss inkludere noen utendørsaktiviteter i reiseruten vår for å holde oss balansert. Jeg gleder meg. Det vil gjøre turen vår enda mer tilfredsstillende. Ja, la oss sørge for at vi prioriterer både leting og helse. Leksjon 26, helgeplaner. Hva med deg? Samme her, jeg kan aldri motstå et godt helgeeventyr. Jeg er helt enig. Helgene er den perfekte tiden for å utforske nye aktiviteter og steder. Ja,
og det føles forfriskende å bryte ut av rutinen og prøve noe nytt. Absolutt. Har du noen konkrete planer for denne helgen? Jeg tenkte å besøke en lokal festival. De har vanligvis god mat og underholdning. Det høres gøy ut. Jeg vil gjerne bli med deg. Festivaler er alltid livlige og spennende. Stor. La oss sjekke timeplanen og se hvilke hendelser som skjer. Ja, og vi kan også se etter kunstutstillinger eller utendørsmarkeder og utforske. Jeg kan ikke vente. Det kommer til å bli en helg fylt med moro og utforskning. Leksjon 27, Fremtidsplaner. Hei, hva er dine planer for fremtiden? Jeg vurderer å ta en mastergrad. Det høres ut som en fantastisk mulighet. Hvilket felt tenker du på å studere? Jeg er interessert i miljøvitenskap. Jeg ønsker å ha en positiv innvirkning på bærekraft. Det er beundringsverdig. Vi trenger flere lidenskapelige individer på det feltet for å drive endring. Jeg er enig. Jeg tror utdanning kan gi oss mulighet til å takle presserende miljøspørsmål. Absolutt. Har du tenkt på hvilke skoler du kan søke på? Ja, jeg ser på noen få programmer som fokuserer på praktiske løsninger og forskning. Det høres lovende ut. Det er viktig å velge et program som stemmer overens med dine mål. Ja, og jeg er spent på muligheten for praktiske læringsopplevelser. Leksjon 28, Spor min fremgang. Jeg har prøvd å holde meg motivert. Jeg sa realistiske mål og spor fremgangen min. Det er en smart tilnærming. Å sette seg oppnåelige mål kan virkelig bidra til å opprettholde motivasjonen over tid. Nøyaktig. Det føles givende å se små fremskritt, som holder meg i gang. Ja, og sporing av fremgangen din lar deg feire disse seirene underveis. Jeg er enig. Det er motiverende å se tilbake og se hvor langt jeg har kommet. Definitivt. Har du funnet noen spesifikke metoder som hjelper deg å holde deg på sporet? Jeg har begynt å bruke en dagbok for å registrere målene og refleksjonene mine, noe som har vært nyttig. Det er en god idé. Å skrive ned ting kan avklare tankene og intensjonene dine. Ja, og det lar meg også justere målene mine etter behov, noe som er viktig. Leksjon 29, Detaljerte forslag. La oss presentere et detaljert forslag for det kommende prosjektet. Hva med å inkludere kostnadsoverslag? Det høres ut som en solid plan. Ved å gi kostnadsoverslag kan teamet vårt forstå budsjettet bedre. Nøyaktig. Det viser også at vi er grundige og ansvarlige med planleggingen. Ja, og det kan hjelpe oss med å identifisere potensielle økonomiske utfordringer tidlig. Jeg er enig. La oss bryte ned kostnadene for hver komponent i prosjektet for å gjøre det klart. Flott idé. En tidlig sammenbrudd vil gjøre det lettere for alle å følge med. Ja, og det kan fremme åpenhet og tillit blant teammedlemmene. Absolutt. Jeg tror vi er på rett vei til å lage et omfattende forslag.
Jeg gleder meg til å fullføre den og presentere ideene våre. Leksjon 30. Forfriskende mellomrom. Vi kan gi den et friskt utseende med litt maling. Det er en god idé. Absolutt. Et nytt malingslag kan forvandle et rom fullstendig og få det til å føles mer innbydende. Ja, og det er relativt billig sammenlignet med andre renoveringer. Nøyaktig. I tillegg kan å velge de riktige fargene endre stemningen i et rom betydelig. Jeg er enig. Har du tenkt på hvilket fargevalg som vil fungere best? Jeg lener meg mot myke, varme toner. De skaper en koselig og innbydende atmosfære. Det høres deilig ut. Jeg tror disse fargene virkelig ville lyse opp plassen. Ja, og vi kan til og med legge til noen aksenter med forskjellige dekorelementer. Jeg er spent på dette prosjektet. La oss planlegge en dag for å begynne å male sammen.